I 1665 ble min 7 ganger tippoldemor Alison født i Skottland. I det store forarbeidet jeg har gjort til dette prosjektet, har jeg klart å finne brev som hun skrev til sine barn på 1600-tallet. Så Alison er der jeg begynner, så fortsetter jeg generasjon for generasjon med historiene om mine formødre. Det er Marjorie som mistet alt, men som klarte å bygge opp et nytt liv på egenhånd som forpakterske for Lindesnes fyr. Det er Caroline som høygravid og under bombardement av admiral Nelson nektet å forlate sitt hjem i København. Og det er Nicoline som mot alle odds ble en av Norges første kvinnelige romanforfattere. Fra Alison på 1600-tallet, helt fram til og med min mormor Annelise, så er dette 9 generasjoner med livsfortellinger som strekker seg over flere hundre år. Akkompagnert av musikkhistorien, ikoniske klaververker som følger fortellingene kronologisk gjennom århundrene. Velkommen til 350 års historie, som du aldri har hørt det fortalt før.